Kjæresten min ba om en pause. Men jeg oppdaget sannheten. Hei alle sammen, jeg er Tobias, jeg er 29 år gammel, og jeg bor i Trondheim, i Midt-Norge. Jeg og kjæresten min Emma, 27 år gammel, hadde vært sammen i nesten 5 år. Vi bygde forholdet vårt mellom koselige kaféer på Bakklandet, sykkelturer over gamle bybro og turer i snødekte stier i bymarka. For meg virket historien vår solid som fjordene som omgir byen vår. Men for 2 måneder siden ba Emma meg om noe som knuste bakken under meg. Tobias, jeg trenger en pause for meg selv. I det øyeblikket frøs verden mer enn den norske vinteren. Jeg sto stille i stillhet, bare lyttet til ordene hennes som ekkoet. Jeg elsket henne, og ideen om en pause virket som et steg mot noe verre. Emma forklarte at hun trengte å finne seg selv, at hun følte seg presset av jobben som designer i en oppstartsbedrift i Oslo, og at kanskje avstand ville gjøre oss godt. Hun foreslo at vi skulle ha ingen kontakt i noen uker. Jeg, som prøvde å være forståelsesfull, aksepterte. Tross alt har nordmenn en tendens til å verdsette personlig rom. Men inni meg begynte noe å brenne. Den første uken prøvde jeg å respektere. Jeg dro på ski med venner i Gråkallen, tilbrakte ettermiddager på NTNU-biblioteket og begynte til og med å lese mer for å distrahere tankene mine. Men hver varsling på mobilen fikk hjertet til å hoppe. Og ingenting kom fra henne. Da la jeg merke til noe merkelig. En felles venninne, Ida, hadde lagt ut en story på Instagram. Den var fra en bar i Oslo, Blå, kjent for sine alternative konserter. Og helt i bakgrunnen, Emma. Hun Ello holdt et vinglass og var sammen med noen. Jeg forstørret bildet, og der var den første sprekken. Hun fant ikke seg selv, hun var sammen med noen. Gradvis begynte jeg å sette brikkene sammen. En venn som jobber hos Vy Tog, det norske jernbaneselskapet, kommenterte at han hadde sett Emma reise til Oslo oftere enn normalt. En annen detalj, hun blokkerte interaksjonene mine på noen sosiale medier, som om hun ville skjule noe. Da bestemte jeg meg for å konfrontere virkeligheten. Jeg trengte bevis. De første dagene etter at hun ba om pause, prøvde jeg å overbevise meg selv om at Emma bare trengte plass for å rydde hodet. Norge kan være et kaldt land utenpå, men for de som bor her, er hverdagsstresset konstant, spesielt i mindre byer som Trondheim, hvor alle kjenner alle. I starten var meldingene hennes korte, men fortsatt til stede. Et enkelt hei om morgenen, eller en hjertemø før hun la seg. Men med ukene som gikk, ble selv dette redusert. Jeg, Tobias, 28 år, som jobbet som programmerer i et teknologiselskap i Lade, begynte å føle det daglige tomrommet. Så dukket de merkelige tegnene opp. Emma, som alltid delte lokasjon med meg på SnapMap, slo den plutselig av. Samtaler på Messenger ble avvist med unnskyldninger som «jeg er med venninner» eller «ingen batteri». Jeg så henne, uten å ville, i en story fra en kollega, på en kafé i Bakklandet, men da jeg spurte, sa hun at hun var hjemme og hvilte. Disse små løgnene begynte å gnage på tilliten min. Følelsen var som å gå i smeltet snø, tilsynelatende fast, men i ferd med å synke. Så, en fredag kveld, fortalte en felles venn meg noe som endret alt. Han hadde sett Emma gå inn på en bar kalt Bror, i sentrum, sammen med en mann ingen kjente. Hjertet mitt hoppet. Jeg visste jeg måtte oppdage sannheten, men en del av meg ønsket fortsatt å tro at det bare var en misforståelse. Da Emma kom tilbake fra Bergen, prøvde jeg å overbevise meg selv om at jeg overreagerte. Kanskje hun hadde besøkt kusinen, kanskje meldingene bare var vennskapelige. Men noe stemte ikke. 2 dager senere dro hun ut og sa hun skulle til en strikkeklubb med kolleger. Men en av kollegene, som jeg kjente, la ut et bilde fra møtet på Instagram, og Emma var ikke der. Hjertet mitt hoppet. Jeg tok bilen og kjørte mot Oslo sentrum, fulgte ruten jeg trodde hun kunne ta. Etter noen minutter parkerte jeg nær Aker Brygge, et turiststed fullt av restauranter ved fjorden. Der så jeg Emma gå hånd i hånd med en blond, høy mann i mørkeblå frakk. De lo sammen som et forelsket par. Jeg gjemte meg bak en kiosk, prøvde å ikke bli sett. Brystet mitt brant. Mannen kysset henne på kinnet, og hun motsatte seg ikke. Sjokket lammet meg. Jeg dro hjem stille, uten å konfrontere henne den kvelden. Hun kom sent, sa at klubben hadde vart lenger enn forventet. Jeg bare smilte og nikket. I det øyeblikket bestemte jeg meg. Jeg trengte solide bevis. Så jeg installerte en liten opptaker i bilen hennes,
en Toyota Yaris hun brukte til jobben i Sandvika. Neste dag hørte jeg opptakene. Lyden var klar, latter, intime samtaler, til og med kommentarer om at de ikke kunne se sammen i Drammen, fordi noen kunne kjenne dem igjen. Verden min falt sammen, men også en ild av sinne og besluttsomhet vokste inn i meg. Emma hadde ikke bare bedt om en pause. Hun levde et dobbeltliv, rett under nesen min. Neste dag våknet Tobias mer bestemt enn noen gang. Avsløringen brant fortsatt i ham. Emma hadde leiet, og det handlet ikke bare om pause, men om hele tilliten som hadde støttet forholdet deres. Han måtte konfrontere henne en gang for alle. Han ventet til hun var hjemme, i leiligheten i Grünerløkka. Tobias banket på døren, og da Emma åpnet, føltes det som om verden stoppet i noen sekunder. Hun hadde på seg komfortable klær, sannsynligvis forventet at ingen skulle komme. Ansiktet hennes endret seg umiddelbart da hun så Tobias stå der med harde, bestemte øyne. «Tobias? Hva gjør du her?» spurte hun med skjelvende stemme. Han pustet dypt, men ga ikke plass for tomme unnskyldninger. «Slutt på spillene, Emma. Jeg vet sannheten. Jeg så deg med ham.» Ansiktet hennes mistet farge. Hendene begynte å skjelve, og hun prøvde å samle seg, men øynene glitret allerede av tilbakeholdte tårer. Jeg ville ikke at det skulle bli sånn, mumlet hun. Sånn som? Tobias avbrøt med dirrende stemme. Etter alt vi har bygget, ber du om en pause, bare for å løpe til armene til en annen? Jeg fortjente i det minste sannheten, Emma. Hun falt på sofaen, dekket ansiktet med hendene. Tårer rant fritt. Jeg vet ikke hva som skjedde med meg, sa hun og hikste. Jeg var forvirret, redd for livet vi planla. Og han ga meg oppmerksomhet da jeg følte meg tapt. Tobias følte brystet stramme. En del av ham ønsket å tro at det fortsatt var kjærlighet, men en annen forsto allerede at tillit, en gang brutt, sjelden kunne gjenopprettes. Og nå, spurte han, prøvde å bevare roen. Hva vil du egentlig? Emma nølte noen sekunder før hun svarte, med røde og hovne øyne. Jeg elsker deg fortsatt, Tobias. Men jeg vet ikke om jeg fortjener deg. Stillheten senket seg i leiligheten, tung som de snødekte fjellene rundt Oslo om vinteren. Tobias visste at han fra dette øyeblikket måtte ta en beslutning som ville endre ikke bare nåtiden, men hele deres fremtid. Etter uker uten kontakt, sendte Emma meg en melding og ba om å møtes. Jeg var i Tromsø, deltok i et nordlysfotoprosjekt, da mobilen vibrerte. Hun ville møte meg på en kafé i Oslo sentrum, nær Karl Johans gate. Jeg innrømmer at jeg vurderte å takke nei, men en del av meg ønsket fortsatt å forstå hvorfor alt hadde skjedd. Da jeg kom, virket Emma sliten og nedfor. Forskjellig fra den energiske kvinnen jeg en gang elsket. Hun begynte å si. Tobias, jeg tok feil. Jeg ba om den pausen, fordi jeg allerede var involvert med en annen. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle håndtere det, så jeg valgte den verste måten, å lyve. Å høre det gjorde vondt, men var også frigjørende. Jeg visste allerede sannheten, men trengte at hun bekreftet det. Hun gråt, ba om unnskyldning, sa at det nye forholdet allerede var over og at hun angret. Jeg pustet dypt. Lyden av trikken utenfor blandet seg med hjerteslagene mine. Så svarte jeg. Emma, jeg ønsker deg ikke vondt. Men oss finnes ikke mer. Det som skjedde, brøt noe som ikke kan lime sammen. Jeg forlot kaféen med en merkelig følelse av fred. Jeg gikk forbi sentralstasjonen, tok toget til Drammen og så ut av vinduet på det snødekte landskapet. Jeg innså at den pausen hun ba om, egentlig var tiden jeg trengte for å åpne øynene. I dag, måneder senere, fortsetter jeg å bygge livet mitt på nytt. Jeg har funnet nye venner, nye hobbyer, og har til og med begynt å skrive historier på Reddit, som denne. Norge er fortsatt kaldt, men inni meg brenner en flamme, vissheten om at sannheten, uansett hvor smertefull, alltid frigjør. Og dere, hvis dere var i min situasjon, ville dere gitt Emma en ny sjanse eller gått videre som jeg gjorde? Legg igjen din mening i kommentarfeltet, for din mening kan hjelpe andre som går gjennom noe lignende. Hvis denne historien holdt deg fanget til nå, ikke glem å abonnere på kanalen, aktiver varselsklokken og del videoen med noen som trenger å høre dette i dag. Flere ekte historier som denne kommer snart. Så gjør deg klar, for neste kapittel kan bli enda mer dramatisk enn dette. Til neste video.